3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We gotta rock the rock clock tonight. The rock is back. Now they put up the little sofas, stirring what's in there. Jeg ble kåret på jorda var fin. Og de samme lårene, det ble vilt hysteri. Og jeg som jeg dårer, jeg er hulker geni. De gamle typene, han lag på rypene. Ja, bare se på Elvis Kramer. Er det Bilverste. Og jeg har gått der alene med kunstnerdrømmen i meg. Og jeg sitter alene hjemme på det gamle gutteværelset og stirrer på bildet av meg sjæl. Så jeg har gått bort til skapet og henta det gamle sølla mi ut av møllbåsa. Og da har jeg grini. Thank you very much, thank you. Er ute i vær, er ute i vær. Det er ikke så ensom som er.